helga. For selv om ridskolen stengt, så trenger hestene alt det daglige stellet som de ville fått, selv om det var ridskole. Så alle hestene blir børsta og renset hørene på, og får all den vanlige maten og alt det stellet som de ville fått hvis ridskolen var åpen, da. Så jeg tenkte, siden vi står her, så tenkte jeg vi kunne gå gjennom litt de forskjellige børstene og ha litt teori. Så nå står jeg her og børster med massasjebørsten, eller rundbørsten. Den ser sånn her ut, med små rundinger i, og derfor den heter rundbørste. Og man bruker den på hesten i rundinger, sånn her. Rundt og rundt. Og det masserer musklene til hesten, sånn at hvis man flink til å børste hestene mye med rundbørsten, så vil de også bli smidigere i kroppen, og da vil hesten bli lettere for eksempel å svinge og sånne ting. Og så er det av og til at man kommer til et sted der hesten klør litt ekstra, og da synes hesten at det er skikkelig digg hvis man tar i litt og klør litt godt med denne. Og da lager av og til hestene litt sånn grimaser, og ser litt rare ut når man børster. Vi ser om vi finner et sånn bra klørpunkt. Hei, Silja! Så denne børsten passer alltid på å bruke godt under magen, spesielt sånn som nå, så Silja veldig skitten, for Silja har vært ute og lekt. Så børster godt under magen her. Og spesielt hvis Silja skulle hatt på seg sal i dag, så måtte det vært veldig nøye med å børste der som saljorden og salen skal ligge. Og som dere ser, så røyter Silja veldig mye. Nå holder hestene på å slippe den tykke vinterpelsen, og så skal de få sommerpels i stedet. Og nå er det mange av hestene som røyter veldig mye. Og da er det veldig digg for hestene å få av den vinterpelsen, fordi den klør litt når den holder på å løsne. Og rundbørsten, den bruker jeg på hele hesten, på hele hesten sin kropp. Jeg bruker den ikke på beina til hesten, og jeg bruker den ikke i ansiktet, fordi den er ganske hard, det er litt sånn gummiskrape. Og den er ikke noe digg å få i ansiktet til hesten, så den bruker jeg på hele Silja sin kropp. Nå er jeg ferdig med denne siden, og nå skal jeg bytte side på Silja, og da går jeg foran hesten, eller under halsen, det er det tryggeste stedet å gå når man skal bytte side. Så går jeg under her, og kommer over på andre siden. Så neste børste, det er stivbørsten. Den kjenner man igjen med at den har lange, stive hår. Den bruker man på hele hesten sin kropp, og på beina til hesten for å fjerne litt sånn gjørme og sånn. Så begynner helt her oppe, børste samme retning som hårene til hesten vokser. Og på hesten så vokser hårene litt forskjellig retning. Så her så går hårene ganske glatt nedover. Og på ryggen så vokser hårene mye bakover. Og bak her så har hesten et sted der hårene faktisk vokser oppover her. Så her bak så må jeg børste oppover på den, og så ut til siden. Og så ned. Og igjen, børste godt der salen skal ligge, slik at hesten ikke får gnagsår. Det gjør like vondt for hesten for gnagsår som for oss. Og da, hvis hesten får gnagsår der salen skal ligge, så kan ikke hesten ha på sal på flere dager. Og da må hesten ha fri fra rideskolen, helt til det gnagsåret har grodd. Så derfor er det veldig viktig at vi børster hestene nøye. Når jeg skal børste beina til hesten, så er det veldig viktig at man tenker litt på sikkerhet. Så når jeg skal sette meg ned her, så kan jeg enten bøye meg ned og stå sånn her. Eller så kan jeg sette meg ned på huk, sånn her. Når jeg skal børste hesten sine bein. Hvis jeg setter meg ned helt ned på knær eller på rumpen, så tar det veldig lang tid å reise seg opp hvis hesten skal begynne å flytte på seg inni boksen. Men hvis jeg sitter på huk, så kan jeg veldig raskt bare reise meg opp hvis jeg skal trenge å flytte på meg raskt. Så neste børste, det er mykbørste. Den har ganske korte, myke hår. Den bruker man på hele hesten, samme steder som rundbørsten. Man bruker den på hele kroppen. Man bruker den ikke på beina til hesten. Og man bruker den samme retning som hesten sine hår vokser, likt som med stivbørsten. Og denne gjør sånn at pelsen legger seg ned, og man får bort det siste av støvet, man får bort alle de små hårene som man ikke fikk bort med stivbørsten.
Og hvis man børster lenge med mykbørsten her, så får hestene veldig fin blank pels. Og da føler jo hestene seg litt ekstra fine. Og litt ekstra godt tatt vare på hvis man tar seg god tid til å børste hestene. Nå skal vi børste ansiktet til Silja. Da bruker man ansiktsbørsten. Det er en sånn liten børste. Og det er viktig at man bruker den lille børsten når man skal børste i ansiktet. Sånn at man ikke kommer for nærme øynene til hesten. Sånn at hesten ikke får hår og sånn inn i øyet. Så når jeg skal børste her, så pleier jeg å løfte opp panneluggen. Begynne i pannen her. Her vokser håret i mange forskjellige retninger. Litt som en sol. Så man må børste litt sånn rundt her i starten. Så børste jeg ned her. Pass på at det ikke kommer liksom for nærme øynene til Silja. Og så prøver jeg å flytte litt på grimen. Sånn at jeg får børste seg ordentlig rundt ørene. Det er ikke alle hester som liker å bli tatt på ørene, men Silja synes at det er helt ok. Og børste ned her på mulen. Og prøve å flytte litt på grimen igjen. Sånn at man får børste hele hodet til hesten. Nå skal jeg rense høvene til Silja. Da bruker man en hovskrape. Den ser ut som en liten rar krok. Sånn her. Når jeg skal løfte høvene til Silja, så begynner jeg med min venstre hånd helt opp på skulderen her. Sklir hånden ned og på baksiden av foten her. Og så tar jeg tak i alt håret her. Hvis Silja ikke vil løfte foten sin når jeg drar her, så lener jeg meg mot kroppen hennes og så løfter opp. Silja har på hestesko. Og når jeg skraper hoven, så tar jeg det langs med hoven her, langs med hesteskoen. Og prøver å få ut alt det som er skittent. Og ser dere den trekanten på midten her? Den kalles for strålen, og her har hesten litt mer følelse i hoven. Så her kan jeg ikke skrape hardt, men jeg kan skrape forsiktig langs med her. Mens her ute, med hesteskoen, og der hoven er helt hard her, der kan jeg skrape ganske hardt for å få hoven helt ren. Ferdig med å rense høvene, så er det viktig at man setter hoven til hesten ned, og ikke slipper den ned. For da kan hesten både sette foten sin skjevt ned, eller så kan Silja sette foten sin opp på tærne mine, og det er litt vondt. Så nå gjør jeg det samme som jeg når jeg skal ta foten opp. Hold, ta tak i hovedskjegget her, eventuelt rundt foten hvis hesten ikke har hovedskjegg. Og så hjelper hesten å sette den ned på bakken. Når jeg skal løfte bakbeinet til hesten, så gjør jeg det samme. Begynner helt opp på rumpen her. Sklir hånden hele veien ned. Ta tak i hovedskjegget. Og hvis hesten ikke vil løfte foten opp, så lener jeg meg mot hesten sin kropp. Når jeg løfter opp bakfoten her, så kan jeg strekke den litt ut bak. Og så kan jeg sette meg litt på huk og hvile foten til Silja oppå kneet mitt. Og da blir det ikke så tungt å holde, for da kan Silja holde foten sin der. Uten at det er så tungt som hvis man skal stå sånn og holde foten helt selv. Så bøye kneet og sette foten oppå her.